Hei og velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Nana. Hvis du ny her, så du veldig velkommen. I dag kommer det egentlig til å være en ukens vlog, så dere kommer til å se litt sånn snippets av litt av dagen min i dag, i morgen, onsdag, torsdag. I dag det mandag, klokken snart 3. Jeg begynner denne vloggen litt sent, egentlig fordi at jeg hadde litt ærender som jeg måtte gjøre starten av dagen i dag, og jeg ville egentlig ta dere med på det, men det regner så sykt mye. Jeg tror faktisk det skal regne resten av hele uken, siste jeg sjekket. Se på det her. Det skal regne i 1,5 uke, og det betyr jo at det skal regne på 17. mai. Ja, veldig trist. Det skal i hvert fall være litt varmt, men samtidig, det kjipt når det regner. Det bare meg, eller regner det alltid på 17. mai? Det har alltid vært fint vær, men jeg føler alltid at det regner. Men this time, så viser det null sol, men fullt med regn. Så ja, derfor har jeg egentlig ikke tatt dere med ut, fordi jeg ville ikke at kameraet mitt skulle bli vått. Så vi starter egentlig bare inne. Jeg fikk noen PA-pakker sendt, så jeg kan jo vise dere det. Og så har jeg noen poser her fra litt shopping som jeg gjorde sist uke. Ikke så veldig mye, men jeg tenkte, hvorfor ikke vise dere det i samme sleng, nå som jeg har det her rett foran meg. Så jeg kan jo først vise denne her PA-pakken som jeg fikk tilsendt. Jeg har allerede åpnet denne her, fordi jeg var veldig nysgjerrig på hva det var. Men oppi her så fikk jeg et kort der det står: kjære Nana, håper du vil få mye glede og inspirasjon av disse favorittene fra Urban Decay. Vi gleder oss til å høre hva du syns og se dine kreative looks. Hilsen Maria og Matilda, Urban Decay. Så oppi her så fikk jeg en Lasting Long Makeup Setting Spray, en av mine desidert favoritt setting sprays. Den holder sminken så fint hele dagen og hele kvelden. Virkelig recommend this one. Den ser sånn her ut. Og så fikk jeg tilsendt to eye pencils i LSD og Deep End. Det to blåfarger, utrolig fine. Så her har dere Deep End, som den fargen der, og så har dere den LSD på siden her. Den ser sykt mørk ut, men når jeg på en måte gjør sånn her med hånden min, så ser jeg liksom de mørkeblå glitterskimmere i den LSD-fargen. Og så fikk jeg tilsendt en Heavy Metal Glitter Eyeliner. Den her har jeg fra før, en skikkelig fin gullfarge. Ok, så fikk jeg tilsendt en Medium Coverage Up to 24 Hour Stay Naked Hydromanic Foundation, som ser sånn ut. Og jeg fikk den i 81 deep. Og jeg testet den faktisk når jeg først fikk pakken. Og for å være ærlig, folkens, så synes jeg at den var sykt fin på, for å liksom, måten de på en måte bare sikkert har analysert bildene mine. Sykt bra målt fra de siden. Andre ting som jeg har fått fra Polen, et annet PR-byrå her i Oslo. De sendte meg denne søte boksen her. Blant annet så lå den her strikken som jeg har på meg akkurat nå i boksen. Lå det oppi et kort oppi den her også, og der sto det: hei Nana, gi håret ditt litt ekstra pleie med disse produktene fra Tangle Teaser og Naughty. Håper du liker produktene. Klem Aspire Brand. Så oppi her så lå denne her kule børsten her. Jeg elsker sånne børster i dusjen. Og så lå det oppi en annen hairbrush som thick and curly hair, som ser sånn her ut. Elsker sånne børster. Shape Hair Primer. Og det nice. Og så lå det oppi en serum. Anti-frizz serum. Så lå denne her til slutt oppi. En sånn morgenkoppe. Og alle produktene lå i denne her søte boksen. Som jeg definitivt kommer til å legge mye av produkter oppi. Og så var jeg en liten tur innom et sted som heter Milpress, fordi de hadde presseuke, og da fikk jeg en liten goodiebag der også, før jeg skulle gå, og oppi der fikk jeg litt av hvert egentlig, men jeg fikk en god del produkter fra Ida Wang.
til håret, hårspray, litt forskjellige ting egentlig fra det. Litt produkter fra Life Norge, og da var det litt sånn omega 3 og magnesium og sånn. Som er greit å ha, alltid viktig å ha tilskudd på vitaminer, og så en liten sånn bakkethet fra Lexington. Oh, this is very cute. Passte hodet mitt perfekt. Ja, så det var litt goodies fra de også. Og så var jeg en liten tur innom Sandvika sist uke. Jeg har ikke fått godt tatt ting ut av posen en gang, så jeg kan jo bare vise dere det også i samme sleng. Men der kjøpte jeg en sykt søt kjole fra Gina på. Jeg elsket fargen og bare hvordan den komplementerte min hudfarge. Og den ser sånn ut, veldig enkel, og så kan du liksom stramme den i midten om du vil ha den litt lengre eller ha den litt kortere med krage og lange armer. Så ja, bare synes den var søt, og den var på tilbud, og jeg kjøpte den for 149 kroner, så det var et sykt kupp. Jeg fikk også denne her parfymen av samboeren min, og litt sånn treningstøy og sånn. Men den her er fra Armani. Altså, den lukter så godt. Åh. Den her, 10 av 10 altså. Den her kommer jeg definitivt til å kjøpe igjen etter den er tom. Og jeg har sett på den ganske lenge, og nå har jeg den også. Så det var veldig snilt av han å gi meg den. Og så var jeg en tur innom Lagerhuset. Og da kjøpte jeg meg bare en sånn der, hva heter det, notatbok egentlig. Bare sånn jeg kan ha sted å skrive ned ting jeg skal gjøre i løpet av dagen på den ene siden. Og så litt sånn manifestering og sånn på andre siden. Fordi de to andre bøkene mine er fulle nå. Og nå trenger jeg en ny med blanke ark. Så da endte jeg opp med den her. Og så kjøpte jeg en vase. Den ser sånn ut med litt av rumpe på ene siden. Veldig søt. Jeg er litt usikker på om jeg vil beholde denne fargen, eller om jeg skal spraymale den i en litt sånn grålig farge. Litt sånn lysegrå eller svart. Litt usikker på hvor jeg vil ha den. Men jeg tror jeg har lyst til å ha denne her inne på soverommet. Så da tror jeg skal holde meg litt til det tema og farger og sånn som er her inne. Men den var sykt søt, og jeg fikk kjøpt den for 50 kroner, så jeg tenkte, hallo, it's going home with me. Så ja, det er egentlig det jeg hadde å vise dere akkurat nå. Forskjellige ting som jeg har kjøpt, noe jeg har fått i PR og gifting og sånn. Så nå skal jeg bare rydde litt etter meg her, og så kommer jeg tilbake. Ok, så jeg må bare si en ting, fordi i forrige video som jeg la ut, så snakket jeg om minnebrikke, sant? Og det jeg prøvde å si var at jeg har en sånn her disk, og i den disken så kan man legge inn en sånn liten minnebrikke. Dere har sikkert sett sånn her før. Den her har knukke, og den var i 32 megabyte. Megabyte, sa jeg. Den var i 32 gigabyte. Og siden den er knukke, så får jeg ikke hente inn det som ligger på denne her brikken. Og så har jeg en til i 62 gigabyte, som jeg ikke vet hvor ligger akkurat nå. Men når jeg legger den inn i denne disken her, og legger den inn til PC-en, så kommer ikke materialet opp. Og jeg kjøpte den samme her i gigabyte som jeg viste nå i 32, en ny sånn her, fordi jeg trodde kanskje det var noe galt med disken. Men med denne her brikken her, men det viser seg at det ligger en feil i den andre sånn brikken som ikke knukker. Så ja. Så hvis det er noen av dere som vet hvordan jeg kan løse det problemet, let me know. Jeg skal ta og så levere det inn i dag, eller jeg var ute i dag for å egentlig finne meg en ny brikke, men de hadde ikke en vanlig som er helt sånn full uten sånn liten, for jeg har ikke lyst å gå tilbake til en sånn liten brikketilfelle den knekke igjen, eller at noe skjer. Jeg vil bare prøve å finne en bedre løsning enn det jeg har hatt tidligere. Så jeg prøvde å se på det i dag, men jeg fant ingenting. Så jeg tenkte egentlig at jeg skulle ta meg litt tid til å se på det på nett, og se om jeg kan få bestilt en ny brikke, sånn at jeg kan ha mer
gigabyte og mer minne til å lage content til dere. Så det jeg tenker at jeg egentlig skal gjøre nå, er å rydde litt i skapet mitt. Altså, det ser ikke bra ut, så jeg tenkte bare å detoxe kleskapet mitt og få litt gang i det. Så tenker bare om jeg kan starte med skapet mitt. Jeg plasserer dere her. Sånn, ser dere meg? I'm still here. Jeg vet ikke om det blir litt mørkt, men altså, se på det her, folkens. Jeg vet ikke om dere kan se det fra der. La meg ta dere med meg. Det ser sånn her ut, inni her. This is not cute. Og så har jeg det skapet her. Ser ikke bra ut. Alle veskene mine her. Jeg må bare få litt mer orden på ting. Sånn at når jeg åpner skapet mine, så føler jeg ikke alt det stresset som foregår. Så det er det første jeg skal få gjort akkurat nå, sånn at det blir gjort. Så da starter vi med bukser. Ut med alle buksene. Så skal det bli orden. Da, folkens, begynner det å nærme seg slutten her. Så det er sånn skapet mitt er for øyeblikket. Mye bedre enn det dere så i starten. Litt sko på der. Bukser og sånt her. Genser, t-skjorter. Litt finklær. Masse sokker. Så ja, nå skal jeg bare finne ut hva jeg skal gjøre med det lilla som er igjen her. Og så er jeg nødt til å gå til matbutikken og få kjøpt litt mat. Og jeg har handlet inn litt middag. I dag skal jeg lage kremet pasta med scampi. Så da har jeg kjøpt meg frosne scampi. Pasta, ost, løk, hvitløk, matfløte, creme fraiche, smør og lime. Og så er det litt andre ting som jeg allerede har i skapet som jeg trenger for å lage dette. Det er sykt digg. I dag er det tirsdag, klokken er 12. Jeg holder på å gjøre meg klar til å trene i gymmen. Altså, folkens, det er så utrolig lenge siden jeg har vært i en gym og bare fått trent ordentlig. Så det er planene i dag hvis jeg får til å åpne opp medlemskapet mitt i dag. Først får jeg meg litt frokost, og så skal vi til gymmen. Vlogget litt lenger i går, men jeg ble sykt dårlig. Jeg fikk skikkelig mensensmerter, så jeg måtte bare legge meg ned og slappe av resten av dagen, kvelden i går. Så jeg bare tenkte, vet du hva, jeg kan heller bare fortsette med vloggen i dag. Så jeg tenkte jeg skulle sminke meg litt, fordi jeg har sett ut sånn hver eneste dag. Det er på tide å freshe seg selv litt mer opp. Så jeg tenkte faktisk jeg skulle prøve den der hydration Stay Naked Foundation, som jeg viste dere på mandag. Se her. Den var egentlig ganske fin på, altså.
Altså, jeg blir så fascinert når de klarer å velge ut riktig foundation. Det blir liksom så bra. Vet du hva, nå ser jeg at jeg har glemt å hente mikrofonen min, sånn at jeg kan ha bedre audio. Så hvis du gir meg 2 sekunder, så skal jeg hente den. Men, altså folkens, se på denne foundationen. Det ser jo så bra ut. Jeg må ha et annet speil å se meg i også. Fordi jeg... Is this really what it's giving? Så planen i dag, besøk nå snart av fetteren min. Ja, så han kom en tur innom. Da, folkens, skal jeg bare rydde litt kjapt, og så ses vi snart. Skal vi se. Jeg tror denne her er din. Og denne her er min. Uten ben, ja. Jeg er her med min fetter. Nana! Ta-da! Ok, men det jeg tenkte at vi skulle gjøre var å gjøre liksom det would you rather questions. Så her, ja. Men jeg tenker å spørre disse spørsmålene på engelsk. Så svarer vi på norsk. So I used to live in New York, so obviously my English is supreme. So that's no problem. Keep sure? It coming, yeah. Okay. Give up social media or eat the same dinner for the rest of your life? Give up social media? Yeah. Yeah, I don't know if I could y'all like that. Lose all of the money you've earned this year or lose all of the memories you've gained this year? Memories. Hvorfor det? Jeg har tjent mye, ass. Jeg gjør det bra om dagen. Lose all of the money you've earned this year. Så du ville bare glemt alt som du har... Hva som helst har skjedd? Det er bare korona. Jeg har vært hjemme hver dag. Helt ærlig. Jeg glemte det. Ja, jeg hadde faktisk tatt den samme. Ja. Den samme. Ok. Have no taste or be colorblind? Be colorblind? Ja. Jeg hadde tatt colorblind, for jeg synes det... Are we doing it in English or Norwegian? Norsk. Jeg synes det... Jeg bare leste hva jeg sa. Jeg leser spørsmålene på engelsk, og så kan vi svare på norsk. Men hvis du vil si noe mix med engelsk og sånn, så you do you. Ok. Know the date of your death or the case of your death? Case. Case, liksom hvordan liksom? Ja, fordi da med en gang jeg ser en setting. Ja, det er alltid det samme. Go blind or deaf? Deaf? Deaf. Ja, jeg må se. Jeg må se ting rundt meg. Deaf. Tenk å liksom ikke, nei. Ja, det blir vanskelig også. Det blir vanskelig. Be able to read someone's mind or control their mind? Control their mind. Control their mind. Hvis du kunne kontrollere en hjerne, hva hadde du liksom kontrollert og sånn? Nå ble jeg bare... Vi sa noe så dyp stedet! Yeah. Bare just now. I'm controlling minds. Just now. Det er det du hadde valgt? Ja. Jeg tror jeg hadde valgt be able to read someone's mind. Nei. Du ville heller kontrollere noen andre sin hjerne. Ja, det er virkelig lettest, ass. Bare for å se. Ja. Always be 20 minutes late for important events, or always be 2 hours early to everything else. 20 minutes late. Ja, jeg går, I'll just say African time. Det er det. Ikke i viktige settings da, selv om det står important faktisk. Nei. Men ja. Jeg egentlig say on time. Yeah, right. Men African time. African for time. Sure. Nei, 4 years old. Liksom at du er 4 år, resten av livet ditt, eller 90 år, resten av livet ditt. Godt spørsmål, ass. 90 da, kanskje, så hadde jeg fått liksom vært med litt, da. Ja, da har du liksom hatt et liv, for du er barn til du er 90, du har masse memories. Plus. Eller så kan du være 4 år og bare live life uten å vite hvordan egentlig verden er, fordi du er så liten. Du er 90, liksom. Du er bare i stolen, du chiller, liksom. Ja, resten av livet. Du pusher rundt liksom og er med eller, liksom, på settings. Ja, be 4 years old your entire life, or be 90 years old your entire life. Da mener de med en gang du er der, boom, så er du 90. Ja, jeg tror det. Du tror det? Ja. 4? Hva skal du gjøre da? Ja. Men det må jo være måte på liksom.
Okay. Have a lot of mediocre friends or only one really good friend? One really good friend. Jeg har det nå. Ja, 100%. Simple. Enkelt. Oi. Lose all your teeth or lose a day of your life every time you kiss someone? Lose all of the one teeth. Lose all your teeth or lose a day of your life every time you kiss someone? Så hver gang du kysser noen, så mister du en dag fra den døden du egentlig skulle ha. Da tar du den. Er det den du tar? Ja. Jeg tror jeg bare mister alle tennene mine, så tar jeg ikke sånn gebiss. Seriøst? Ja, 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 ja. No. I'm not kissing anybody anymore. Ja, det er det jeg sier. Yeah. Da vil du lose all your teeth. Det er det du har, altså. Jeg misforstod spørsmålet. Ja, jeg skal si det igjen. Ja. Lose all your teeth. Ja. Or lose a day of your life every time you kiss someone. Ok, da må jeg bare miste tennene mine, altså. Ja, det er det jeg sier. Jeg trodde jeg kunne slutte å liksom kysse folk, og så liksom beholde alle tennene mine. Åh, ja, nei. Nei, du må velge en av dem. No more kissing for me. Ja, ok. Og da tar du ikke biss, det er det jeg tenker. Jeg vil ha sånn veneers da, i så fall. Har du sittet i de nye? Ja, men må du ikke ha tenner for å ta i veneers? Jo, jo. Ja, så da blir det ikke biss. Du vet, sitter gjerne små tenner, så er jo noen som kaster de, så kan jeg få de et halvt på oss. Vil du ha veneers? Har du ikke sittet? Det er det som er det nye. Nei. Get on the program, liksom. Nei. Jo, det, vet du hva? Det skal vi ikke ha i dette huset her. Wake up in the middle of a good dream every time and not be able to fall back to sleep or never be able to wake yourself up from a nightmare. Jeg hadde tatt den første. Ja, sure. Ja, fordi det er sånn, det verste er liksom når du, hvis du tenker å drømme noe sykt, og så kommer du deg ikke ut. Ja, det er ikke kult. Sant, det er ikke kult. Pleier det å skje med deg? Nei, jeg pleier aldri å ha nightmares. Nei. Ja, det var det, vet du. Jeg har aldri nightmares, bank i bordet, men... Heller det. Jeg har ikke så mye sånne ting, jeg har veldig sånne positive drømmer. Ja, chill. Ja, ja. Drømmer. Jeg har mye bra drømmer. Har du nightmares? Nei, men jeg pleier ikke å ha så mye drømmer egentlig i det hele tatt. Ah, ja. Give up brushing your teeth or brushing your hair? I'm giving up brushing my hair, ass. Ja, enig. Jeg holder en sånn low fade, du vet. Akkurat nå er jeg litt bummy, men sånn til vanlig. Pff, jeg sier til dere, different. Jeg tror faktisk vi kan avslutte det her. Hey everybody, it's been real. You already know. Hit me up, liksom. 477, beep. Bare sånn blører resten, du vet selv. Adios. Anyways, this is my caso. Dere fikk sett han i dag. Vi skal egentlig bare slappe av nå. Se på nå og bare catche litt opp. Veldig siden jeg har sett han nå. Så ja, nå fikk dere sett han også. Så ses vi kanskje i morgen eller litt senere i dag. Så until next time. Take care. God morgen. Klokken er 09.54. Jeg skal få meg en treningsøkt nå. Jeg føler meg ganske bra, altså det er en stund siden jeg har stått opp så tidlig, vanligvis så står jeg opp klokken 11. Så det å komme meg til gymmen såpass tidlig er bare top notch. Så top notch er bare bra. Så det er egentlig det jeg skal nå. Samboeren min, typen min, står utenfor og venter på at vi skal komme oss av gårde. Vi har bare en time man kan være på gymmen, så gotta go! Igjen fra trening. Det var sykt digg å bare få i den økten der. Jeg var sykt sånn der, åh, det er sykt tidlig. Skal jeg gjøre det? Skal jeg ikke skal gjøre det? Jeg bestemte meg for å egentlig ikke gå og trene såpass tidlig. Jeg ville egentlig trene 12.30, så jeg boket meg inn for time der, men jeg endte opp med å bytte til klokken 10. Så når det er sagt, så er egentlig planen nå å ta av flettene, for jeg har kommet til en beslutning. Jeg har tenkt mye frem og tilbake om jeg skal tar de av eller ikke, men siden det er 17. mai på mandag, så vil jeg egentlig se mye mer fresh ut på håret. Jeg vet jeg kommer til å angre hvis jeg ikke gjør det. Så that's the plan for today. Så det er det som blir planen for i dag. Ta ut flettene, vaske håret, blow dry det, rette det, finne ut om jeg har lyst til å ha det i en sleek ponytail på 17. mai, eller om jeg har lyst til å flette meg på ny. Så jeg har egentlig bare over i morgen på å finne ut om jeg vil flette meg, fordi det er bare da det er åpent, for det er jo stengt på søndag, og på mandag igjen så er det 17. mai. Woo! Gleder meg så mye. Så det blir egentlig det eneste jeg har for agendaen i dag. That's about it.
Da har jeg fått vaske håret mitt, jeg har fått fønt det, jeg har fått blowdryet det, jeg har fått gjort absolutt alt jeg trenger av næring i håret også, så nå kommer jeg klokka egentlig. Klokken er 17:30. Oi shit, jeg brukte litt av en tid på håret. Så nå skal jeg egentlig bare få lagt meg noe mat. Rydda litt etter det ser helt kaos ut her. Og så egentlig bare avslutte kvelden litt tidlig med film eller serie. Slappe litt av, ikke så mye å gjøre. Og så er det en ny dag i morgen. Ser dere noen forskjell? Ser dere noen forskjell? Jeg har valgt å flette meg på ny, sånn som jeg tror jeg fortalte i går. Jeg tog i hvert fall ut flettene mine i går, og så tok jeg på nye i dag, sånn at jeg er freshe til 17. mai. Herregud, jeg gleder meg så mye. Jeg var litt sånn usikker på om jeg skulle ta og gjøre litt sånn ærender i dag eller i morgen. Så jeg gikk egentlig litt rundt i sted, men det er kø overalt. Altså, you name it. Om du skal kjøpe klær, om du skal kjøpe sko, om du skal kjøpe mat til og med, det er kø. Så jeg bare bestemte meg for at, you know what? Jeg tar også og ser på de siste tingene i morgen tidlig. Står opp tidlig, men en gang butikken åpner, så ser du meg der. Jeg skal være tidlig ute med absolutt alt i morgen. Så jeg dropper å finne, jeg dropper å kjøpe alkohol og litt sånn jewelry og sånn som jeg tenkte jeg skulle ha til det jeg skal ha på meg i morgen. Jeg er faktisk også litt usikker på det jeg skal ha på meg og sånt. Og men ja, uansett, jeg har i hvert fall vært å fikse håret mitt nå, og så var jeg en tur innom postkontoret. Jeg har null aning hva dette her er, men jeg tenkte vi kunne åpne denne pakken her sammen. Ah, this is very cute. Det er Baksum. Veldig søt forpakning. Skal vi se. Se på det her da. Det her er vel glosses. Ja, her lå det oppi. Åh, det var mange. 1, 2, 3, 4, 5, 6 forskjellige her. Åh, de her gleder jeg meg til å se på. Og så lå det også oppi et palett, tror jeg. Eye and cheek palette. Den ser sånn her ut. This is so gorgeous. Nå ringer det på her. Støtt på å gi meg 2 sekunder. Jeg elsker alle fargene, men jeg gleder meg veldig til å prøve litt av disse her på skinnen og sånn. Og være litt sånn shiny, så kanskje jeg får brukt litt av disse fargene til mandag på 17. mai. Men ja, hva er planene deres? Jeg skal i hvert fall til en god venninne av meg, som heter Rim. Vi skal ha frokosten hos henne. Og så skal vi egentlig bare ta dagen litt som det kommer, fordi vi er jo fortsatt i en pandemi, så det er ikke så veldig mye man kan gjøre. Det er ingen av barene som er åpne, ingen av utestedene som er åpne. Så det er litt sånn, let's just take it as it goes. Men vi starter i hvert fall hjemme hos henne, så det blir veldig koselig. Så det neste jeg skal nå er egentlig å finne antrekk. Fordi jeg er litt sånn, jeg skulle egentlig ta og bestille noe antrekk på nett, men samtidig så er det sånn, vi er i en pandemi, det er ikke sånn at jeg kan gå ut med antrekket mitt helt og sånne ting. Så jeg tenkte at jeg egentlig bare skulle finne noe her hjemme. Så jeg skal ta meg tid i dag til å se gjennom skapet mitt. Jeg har 3 antrekk in mind, som jeg tenker å prøve nå eller litt senere. Så dere kommer selvfølgelig til å se det. Men ja, that's the next. Men la meg bare høre litt, for jeg har ikke fått vært på Polen, så kan jeg høre om Rim er i byen eller noe. Hei, hva skjer? Nei, jeg er på Oslo City. Åh, hva er du? Ikke noe spesielt, jeg bare handler uten meg egentlig. Ok, kanskje jeg kommer ut og etterpå, fordi jeg skulle egentlig ta oss og se på litt ting i sted, men så gikk jeg forbi, så tenkte jeg det er kø overalt. Og så var jeg i telefonen med Betty, hun sa det var kø overalt, og så sa hun møtte på meg. Ja, hun var nettopp her. Kjole nummer 1, ser sånn ut. Åh, jeg synes den er skikkelig fin. Jeg vet ikke om den er kanskje litt for kort, men jeg elsker armene på denne her, så her med litt smykker og ringer og sånt, det hadde vært veldig søtt. Ok, la oss prøve neste. Dette dresssettet her,
Hvis jeg skal på denne her, så skal jeg ha på meg en hvit body under, tenkte jeg. En hvit eller, ja, en hvit som er helt lik farge. Men jeg synes egentlig det her var litt sånn, vet ikke, litt kjedelig. Jeg har egentlig mest lyst til å gå med kjole. Ok, vi prøver siste kjole. Kjole nummer 2, antrekk nummer 3. Den ser sånn her ut. Altså, jeg har tenkt mest på denne her kjolen. Så nå ble jeg litt sånn usikker, fordi jeg føler litt den første kjolen også. Men jeg vet ikke om jeg synes det er litt kort. Eller? Is it just me? Jeg må faktisk facetime noen og høre. Da har denne videoen egentlig kommet til en slutt. Det er fredag, det betyr siste dag av min vlogguke. Jeg skal bruke resten av helgen egentlig bare på å gjøre preparations og bare siste touch før mandagen, som er 17. mai. Jeg skal se om jeg får muligheten til å vlogge 17. mai også. Det hadde vært veldig gøy, men samtidig så kommer jeg jo til å drikke. Jeg kommer til å ha det gøy. Jeg vil egentlig bare ha fokus på å kose meg med vennene mine. Men man vet aldri, plutselig så tar jeg opp kamera, og så blir det litt vlogging og sånt der også. Men dette er i hvert fall avslutning på denne uken. Jeg håper dere har kost dere kjempemasse, og har likt denne vloggen. Jeg vil også gjerne vite om dere synes dette her var gøy å se på. Og det er lett for meg hvis du gir en tommel opp eller kommenterer nedfor hva du syns, og om du vil at jeg skal lage mer av disse videoene. For det gjør at det blir lettere for meg å lage sånne videoer, for da vet jeg også hva dere har lyst til å se mer av. Men ja, dette var i hvert fall første gangen min på en ukes vlog. Jeg har i hvert fall hatt det veldig gøy og kost meg masse sammen med dere. Jeg håper dere har kost dere masse sammen med meg. Så ses vi neste uke, men før du går, husk å subscribe. Like, comment, share, all of that good stuff. Ta på notifikasjon sånn at du vet til neste gang når jeg kommer til å opplaste en ny video her på YouTube-kanalen min. Until next time, take care. Ha det bra. Another banger. Make a bomb, make a bomb, make a bomb, make a bomb.